Hei sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Ines Eventyr her i dag. Jeg vil bare si fra på forhånd om at den siste episoden jeg filmet inn, den ble dessverre, det ble noe teknisk feil med den. Lyden kom ikke med, og så lyden som jeg sier, mikrofonen min, hadde ikke klart å plukke opp noe av det som ble sagt, på grunn av at det var kommet i en oppdatering i det programmet som jeg bruker. Og da hadde de da deaktivert mikrofonen min, noe jeg ikke fant ut før jeg hadde spilt inn to episoder. En med et annet spill som jeg tenkte å ta en let's play reaksjon på, og da en episode da med Indies Eventyr. Så jeg var rimelig sint når jeg oppdaget det, jeg ble så oppgitt. Men det er dessverre ikke noe jeg kan gjøre. Jeg kan gå over hele episoden og prøve å se hva jeg sier, men det... Altså, jeg tror heller at vi spiller inn en ny episode. Men jeg oppdaterer dere underveis på hva som har skjedd. Jeg husker egentlig ikke alt hva som skjedde selv, men jeg kommer nok på det etter hvert. Så det siste vi gjorde da i denne episoden, som da gikk for det nå av, så dro vi da på Krydderfestivalen med Markus Flex. Og dere kan ikke tro det, men Indie klarte faktisk den der krydderutfordringen. Jeg ble helt satt ut. Så der så fikk hun da en ny t-skjorte, så den er da tatt som et antrekk. Jeg kan egentlig bare vise dere den her med en gang. Så sånn er da den t-skjorta, jeg synes den egentlig var utrolig kul. Og så la jeg da til et helt nytt antrekk til den, sånn at hun da kan bruke den. Videre så driver jeg da med ambisjonen med frilansbotaniker, sånn at hun da kan få rensa den hagen ute. Da mangler jeg da å komme opp til nivå 10 i hageferdigheter og dyrke en kuplante. Det som er greit, bare avbryt den her. Just go home. Nei, det der var dumt å høre. Vi prøver på den. Kunne vi egentlig ha synge litt karaoke mens vi gjør det? Syng solo. Syng pop. Fool's Prayer. Det jeg da har gjort der til nå, er at jeg har da stått i parken i Willow Creek. Så jeg klarte da å fiske to sånne kuplantefrø der. Så da slipper jeg da poden. Hun er ikke flink til å synge. Det var en sånn klein stillhet. Det var skikkelig klein stillhet, og hun tok og lov alene. Hun har fløy fordi det hørtes ikke så fett ut av å synge karaoke dårlig. Karaoke er vanskeligere enn Indie hadde trodd. Indie klarte selvfølgelig å kjøpe seg en drink nå. Hun har en tendens til å ta det aller dyreste, og det irriterer meg med Indie. Men hun får bare drikke den opp, og hun må bare tjene mer penger, for vi trenger masse penger nå. Hva er det hun egentlig kjøper seg? Kan jeg prøve å se hva du har i hånda? Why not? Hva er det? Jeg får ikke lov til å se hva hun kjøper seg. Vi kan jo gå hit og bestille en drink, for det koster 21 simoleoner. Ok, da er det nok mest sannsynligvis tang og sing hun kjøper seg, for jeg ser at det er hvitt. Det kan også være en hammer. Men jeg tror veldig at det er tang og sing. Er det det som er favorittdrinken hennes, kanskje? Den er den hun kjøper hele tiden. Og så var den sluttrømmet til meg. Ok, I don't care. Du kan gå igjen. Jo, og det som også skjedde i forrige episode, som jeg da ikke fikk ut, det er at jeg fikk en forfremmelse på jobben, endelig. Den var veldig... Kuplantebær klager... Kuplantebær greide ikke å spire. Prøv å velge et mer åpent sted før du planter, men hvor skal jeg få tatt det? Fordi jeg kan ikke ta det ute, og jeg må få dyrka den før. Herregud, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre her. Kan vi prøve å ta ut den da, prøve oss med den andre her? Og så kan du så den nytt igjen. Nei. Why? Hvordan skal jeg få løst det her da?
Hvis vi prøver da å ta den utenfor her et sted, hvis vi for eksempel tar den der da, kan vi bare sådd den der. Yes, det har funket det. Så da kan du ta vannet den, og så må du avbryte etterpå, sånn at du ikke begynner på de her etterpå. Supert. Så det vi da kan gjøre her nå, at vi kan gå inn, og så jobber vi litt med de som inne her, sånn at vi da kan få gått opp i sånn, og hva heter det, ferdigheter? Fordi vi må opp 4 nivåer til, så det et ganske godt stykke vi må opp for å da kunne klare den ambisjonen her. Det neste vi skal gjøre nå, det at vi kan prøve å få til at vi går opp enda mer i forfremmelsen. Det ble en veldig merkelig setning, men det jeg tenkte at vi kan dra på biblioteket sånn at vi kan få opp de her ferdighetene våre enda mer, sånn at vi da blir forfremmet. Jeg ser nå at vi litt glad på hygiene, så det vi gjør da at først går på do, og så vasker vi hendene til du føler deg rein. Det egentlig en veldig grei hack som du kan gjøre, bare stå og vaske hendene helt til du føler at du overrømt helt rein. Jeg ønsker det funket i virkeligheten nå. Vi trenger litt moro, og vi trenger sosialt, så jeg tror at vi bare går og spiller sjakk med... Skal ta hun... Å, det en ny bibliotekken der med nå. Ja, ja, men vi kan spille sjakk med henne, vi. Nå hun ferdig med å spille, så det vi da kan gjøre da... Å, du må jo intervjue folk til det artiklene dine, så intervju Victor Feng først. Og så når du ferdig med det, så kan du da skrive en positiv artikkel om da Victor og Feng. Vi burde egentlig skrive en negativ artikkel med tanke på at Victor... Og Lily klarte å stikke av fra fengselet vårt i Halloween-serien. Men greit, et annet liv. Den artikken tjente på 195 på. Nei, klapp igjen, Markus. Så vi kan gå og intervjue bibliotekaren her etterpå. Intervju til sak. For vi må bare fortsette her, for vi har akkurat begynt. Den saken om Victor var tydeligvis veldig, veldig kort. Ok, vi skal intervjue inn på do. Det jo helt greit. Da vi 50% ferdige, så vi må få tatt noen til. Vi kan ta bio, kan du ta en vennlig introduksjon. Har du hilst på han godt nok nå, kan du da snakke om et intervju med han da. Skal vi se om vi kan finne det her. Skryt om å være køremester, jeg tror ikke helt du skal gjøre det, men du kan intervjue han om livet. Der vi ferdig med intervjuet han, så skriver vi da en sak om han etterpå. Selvfølgelig så ble PC-en ødelagt der. Nei, ikke begynne å reparere den, du kan heller gå ned og bruke en av de andre der. Det en ledig-PC her, men den er sikkert bakom på vei til å ta der nå. Det gjorde han etter. Kan du da gå hit? Nå kan vi prøve å jage vekk Milagros? Hva slags navn det? Ja, vi fikk uansett ferdig den artikken, så vi tjente 200, og vi ferdig med da å skrive artikler. Vi må egentlig komme oss opp et nivå til i skrivekunst, så kan vi få hørt til å gå fra PC-en. Kan du bare snakke litt med henne? Bare svop den BC-en. Yes, der gikk du fram. Herlig. Kan du da skrive en bok eller noe sånt nå? Det sånn armene til før vi kommer til nivå 8. Vær så snill, kom igjen nå, Indy. Kom on. Du klarer det. Der, yes, herlig. Kom til nivå 8 i skriveferdigheter. Nå kan Indy skrive science fiction. Herlig. Da blir vi muligens, forhåpentligvis, snart på fremme. Vi burde egentlig bli det. Og så det jeg da tenker at vi gjør her i Nensta, for det egentlig ikke veldig mye vi har gjort. Det noen sånne bøker vi kan lese her om hagearbeid? For det hadde egentlig vært veldig fint. Da er vi ferdig med den boka. Herlig. Nei, vi får ikke gjort det. Jeg får heller ikke kjøpt noe gjennom den. Så det jeg tenker først og fremst da, da går vi opp og så vasker vi hendene til vi følger oss til regne. Og så må vi snart spise, fordi den begynner å bli litt kritisk, men først så bare vask hendene til du følger deg rein. Etter det så tror jeg kanskje at vi reiser da til for eksempel da parken i Willow Creek, sånn at vi da kan bare stå og fiske eller et eller annet sånt nå. Og så forhåpentligvis da, så det noen som bare lager mat til oss. Det hadde egentlig vært helt hyggelig. Nei, Indy, du skal ikke gå og lage mat. Noen andre skal gå og lage mat. Jeg vet du sulten nå. I know, men vær så snill, kan du bare la noen andre lage den maten? Så det vi kan gjøre mens vi venter på det, at vi kan gå og bare høste noe rundt omkring her, sånn at vi da får... Nei! Indy! Seriøst, det irriterer meg altså til tider. Da kommer vi til nummer 7 i hagearbeid. Nå har Indy supergrønne fingre. Hun kan egentlig bare gå og fortsette med den der maten hun begynte å lage, selv om jeg sa at hun ikke skulle gjøre det.
klappe igjen, Supriya. Det jeg tror vi skal gjøre når Indy ferdig nå, da kommer hun der nå, så kan hun da gå I den lista si, og så kan vi ta ut det bordet her, og så kan vi fylle opp det, og så kan vi da selge ting der. Jeg håper ikke noen av de her egentlig en sånn der, som jeg egentlig skal sende inn og sånn. Kanskje jeg skal sjekke det først? Nei, vet du hva? Jeg litt usikker på de to her. Jeg tror kanskje at det noe jeg kunne solgt til det der forbundet. Nei, vet du hva? Jeg tror jeg sjekker opp det første. Så rydder jeg ikke den her. For jeg tjener mye, mye mer på da sendene mine til det forbundet. Da går vi over da på den her, og så kan vi da sjekke om ekte. Det var bra vi ikke solgte dem, for jeg så de var veldig lite, så selv om jeg da hadde da solgt dem med 300% avanse, så hadde jeg ikke tjent meg selv på det. Har jeg fått den mer fra det forbundet forresten? Nei, men jeg kan ta og selge de her bøkene mine, jeg har 3 stykker, for da får jeg inn penger hver eneste dag. Der kommer det noe mer også, det jo bare helt herlig, jeg tar imot alt det. This I need money! Den kunstgjenstanden var ekte, og så har vi da fått gitt ut de bøkene våre her nå. Se om vi kan få sendt inn igjen den her nå. Send den tilbake. Der fikk vi 4398, og så kan vi da sjekke den andre som ligger der. Hvis jeg trekker ut det der elementene og sånn, det noe jeg trener mer penger på? Den også ekte, så da sender vi den tilbake. Da fikk vi da 3206 semillioner. Da har vi plutselig 15.000 her. Du, hva det du driver med nå? Nei! Slem Indy. Raffinere krystall. Den for eksempel, ja, den gagaten der, den koster jo da 140 nå. Jeg skal bare ta og sjekke her. Da har den plutselig vært 250, ja. Skjønner. Da kan vi ta og raffinere alle sammen, for da tjener vi mye mer på dem. Oi! Vettskremt av tomtetrekk. Uønsket utenomjordisk aktivitet irriterende nok til å miste mye søvn. Oi. Og så trenger hun underholdning. Oi, her var det gult og rødt. Det var skikkelig dårlig. Men vi prøver å gjøre ferdig denne her, og så tenker jeg kanskje at da kan vi få fjernet da, det 15 sånne planter og sånn. Har vi noen penger i, ok, 1000 semillioner, tenker jeg kanskje det greit at vi holder der. Men altså 15 stykker jo ikke dårlig det. Men folkens, jeg tror kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Jeg kommer til å fylle opp litt behov, for det var bare helt ekstremt dårlig. Det bare blitt enda rødere nå som jeg da har fått raffinert litt mer av de krystallene. Og så spiller jeg da litt grann utenom kamera for å da få fylt opp de behovene, for det ikke noe dere med på det. Dere har sett en sim sitte på do før, og dere har sett en sim spise før. Det ikke noe spennende som skjer der. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!